Hallo, det er han om Dexio. Og velkommen til Survival Games. Dust, var jeg det, dust. Det er min ting, det er min ting. Nei, jeg tar den, jeg ser den. Skal vi brøle hallo vi da? Ja, ok. Ta, ja. Hallo! Hei, med Survival Games. Preben, lover du at du ikke drar den runde her? Ja, altså, det var jo en av dere som drepte meg, jeg er sikker på det. Full. Nei, nei. 100 spenn på Alexi, kanskje, altså. Jævlig fishy. Ja. Jeg er litt skeptisk på dere to, altså. Åja, er det sånn nå? Er det sånn det skal være denne runden? Jeg er sikker på at dere er på mømmel eller noe, så har dere sånn der på det andre øret, så jeg bare, drep Dennis nå, drep Preben! På morsekode. Du sender via fax. Skal du skrive på faxen vår, Preben? Ja. Fax, faktisk. Ja, vi recorder ikke via Skype, skjønner du? Vi bruker fax. Ok, det er sånn det, er sånn det fungerer. Oi! Å, nytt map! Det her er Tevran 2, tror jeg. Jeg har aldri spilt en map her. Det spilte jeg tidligere. Det er faktisk ganske kult. Ja, vi er flinke i det gutta her, altså. Så ser jeg 1, 2, så... Ok, der er du, Prebs. Jeg er på motsatt siden. Jeg ser Preben. Hvor var jeg det? Torstein! Der er du. Der var du. Akkurat motsatt siden, ok, ja. Jeg springer opp midten, da. Ja, jeg gjør det, ja. Skal vi... Ja, vi står så fint til, så da... Skal vi bare stå her, Preben, så bare se hvor lenge det varer? Kjør en helt ny taktikk. Stå i du i midten, det blir natt. Bare crouch, liksom. Håper at ingen ser oss. Jeg legger på sprang, jeg. Jeg springer bakover den veien min, holdt jeg på å si. Vent da, hvor er det, Dexio? Jeg må se, hvor er det nå? Du ser på meg nå. Til venstre for deg. Ok, men da springer jeg Dexio, så... Åh, vi starter! Vi møter Dexio etterpå, da. Ja, jeg fikk bare støppel, så jeg finner Dexio, ja. Dexio, kan vi være bestevenner? Over her! Se alle folkene som følger tolker, da. Du kan få halve kinderegget mitt. Oi, herregud, jeg vet helt tog å holde. Spring, spring, spring! Jeg tror jeg var tenkt å tjene. Nei, ikke mob! Stopp, Regan! Nei! Jeg følger etter deg, Bjørn. Ja, det er bra, det er bra. I have a sword for you. Give, please, så skal jeg drepe den etterpå. Du er så hyggelig. Det er Survival Games. Jeg prøver å være hyggelig mot fans, men ikke Survival Games. Jeg gjør det. Ja, jeg må vinne. Skal vi stikke inn i borgen her, Bjørn? Jeg fikk dårlig samvittighet tidligere. Jeg fikk noe av en fan når jeg satt spilt tidligere, og han slog i hel etterpå. Så hvis han sitter og ser på, sorry, det var ikke meningen. Drepte han. Det er morder av deg, så vet du det, eller? Hvor er dere hen? Så er jeg for inn i borgen. Ok, jeg er alene nå, men en kar ga meg et sverd. Nå skal du dø. Sorry, sorry. Jeg har bare løpt det. Løpt din ku. Ok, hvor er dere nå? Oppe i den borgen. Er det fortet? Ja, prøv å finne en kiste her. Håper. Jeg prøver å finne veien inn i borgen. Har du prøvd døra? Ja, der ja! Det var en dør det. Dere Torstein, hei Torstein! Hei Bjørn. Fikk meg litt alene i sånn. Det er en kar her. Prøv å finne veien inn. Tror du var han som ga deg sverdet, Dennis? Hvorfor hører jeg deg så dårlig, Torstein? Du er så lav. Jeg snakker for litt på Skype nå. Åja, det er Skype som ligger tullet, ok. Åh, jeg er i trøbbel, Torstein. Kjem. Jeg håper du dør. I need help! Jeg skal gå og finne deg, hvor er det da? Vi kommer i gang! Tror meg har han. Åh nei, det var ikke du. Nei! Nei! Han kommer til å ta alle! Men ta han, mitt vennkdom! Ja! Nice! Åh! Nå skal vi ta den. Ja, men åh! Den deksen turde vært down. Nå som har du mat! Jeg har et halvt hjerte igjen. Pass på da, stå inn i døra. Hva, har du mat? Kom her, kom her! Du skal dø! Få lunsjpenga! Nei, han løpt inn da. Skal vi være her og passe på indianer, eller? Er det noen av dere som har mat? Åh, du, det er griser her, da. Bare sjekke huset, ikke under. Dø! Alexi og jeg har bacon. Åh, ja, godt.
smaken av bacon på morgenen, det greier det. Ja, det greier det. Nå kommer Simpson. Ha. Okay, nei, jeg bare tenkte jeg skulle døde denne runden her siden jeg vant så flott forrige gang. Er din tur til å være GPS? Har du mat, Dennis? Jeg har mat, kjære. Ja. Jeg har sånn her. Oi. Ikke si noe til Torstein. Nei, jeg skal få noe av Torstein. Der er en på vei opp i gjennom fjellet bak dere. Hvordan? Altså det fjellet som er bak dere. Hvis dere går ut porten og så til høyre, så går han opp fjellveggen, eller fjellryggen. Ok. Å nei, jeg skal bare sjekke, se til litt lut inni her. Det var dårlig med lut, altså. Det er ingen som har noe mer mat, for jeg har et halvt hjerte fortsatt. jo, hvor er det? Vi kan få litt med bacon av meg, vet du. Bare er det ordentlig opp. Nice. Nå er du på vei imot ham, Prebs. Ok. Jeg har veldig lite liv, altså. Det kan være at det går veldig galt. Skulle jeg ha sett deg nå, kanskje? Ja, hvor ble han da? Han forsvant for meg også. Der er han. Han er fortsatt på vei opp gjennom fjellet. Her. Er det opp fjellet her? Til høyre her, ja. Jeg vet ikke. Jeg så ikke hvor han ble av henne. Det var så stor sånn her. Nå står han liksom over borgen og ser ned. Jeg ser han. Skjer han ikke inn, ja. Jeg sniker meg bort han. Dun, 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 dun. Hvor var det du gikk igjen? Opp fjellsiden, liksom. Rett bak. Rett bak, ok. Hvor ble det av deg, Torstein? Torstein! Her. Bak deg. Jeg tror du forsvant igjen nå. Nei, der er du der. Hallo? Torstein har satt meg. Jeg finner kiste, da går jeg bilen. Du ser han, du, Prebs. Du har kontroll, liksom. Ja, jeg ser han. Ja. Gikk dere til venstre eller høyre? Jeg gikk til høyre ut til porten, og så gikk jeg bare opp fjellsiden, liksom. Jeg tror vi er på vei opp. Men jeg hopper opp her, Torstein, så bare ødelegger hele den sneaky-greia til Preben. Preben er så skikkelig sneaky her nå. Og der er Preben da. Han har ikke sett bak deg en eneste gang. Og jeg hopper han om mat. Det er kun derfor jeg går etter. Nei! Nei! Han sa meg! Ja, ja. Jo, det er deg! Det er deg! Man, vi tok en. Det er egnet. Jeg tror den hevner en blomst, faktisk. Jeg har plukket opp en rose. Fred! Der, skal vi... Vent da. Er det mer her? Altså, en fiskestang. Er det noen som sopper, eller? Nei, jeg gjør ingenting. La oss bare gå opp videre på fjellkartene. Spelunking. Nei, det var det ikke... Er det hula på kartet? Hæ? Er det hula på kartet? Har ingen anelse, jeg har aldri spilt i kartet faktisk. Jeg kan faktisk ikke hoppe ned, jeg har alt for litt liv. Spis noe mat da? Jeg har ikke mat. Og så hopper vi ned med noen mat. Du må gå rundt, da. Ja. Ja. La oss finne noe bra lut da, mens Torstein. Mens Preben går på eventyr alene. Jeg plukker blomster, jeg. Og planter på grava til Adexi og til Bia. Lager meg en bikke. Kiste igjen. Ja, det er et par kister oppi under der. Nei, jeg bare klatrer opp på det andre fjellet, by the way. Så, vi møtes på toppen. Rett frem nå, Torstein, ser dere etter kista. Skjønner jeg hva det skjer igjen, da. Der, ja. Eller supply crate er det vel, egentlig. Ja, vi kaller det egentlig crates, men hva blir det på norsk, da? Det blir, jeg tenker på kiste, ja. Det blir en treboks. Det er en treboks. En treboks med inventar. Der er NOA. Hvis du går videre, Torstein, så er det NOA i kista. Litt mot venstre. Skjer det ned der, da? Der, ja. Hvor er du, Preben? Oh, TNT! Jeg er utenfor borgen. Jeg så i kista til ned der, da. Ja. Jeg er så sulten at jeg ikke klarer å løpe bak deg, lenger. Bak deg. Jeg tar den ned. Oi. Det var ikke noe bra da. Jo, jeg kan ta den der. Så rett bak til Gona, Torstein, så er det reite. Masse. Torstein, jeg går ned mot borgen, ja. Så jeg går og finner Preben. Så den der blir. Ja. Jeg gir det der tårnet. Eller, jeg prøver i hvert fall å gå til det tårnet. Hvor der bak er jeg, Bjørn? Nei, du, det er en miner da. Jeg må komme over til den nå. Oi. Ja, jeg kommer, vi møtes på slottet. Skal bare ta så lute denne mine her. En gruva.
Her var det en en, hva heter han, sånn en trap wire. God. Jeg lurer på om jeg skal sette noe, for skal jeg ikke gjøre det. Hvordan jeg kan, jeg kan hoppe på den, jeg offrer meg. Offre, gå over den, den der. Ok, jeg løper her. Jeg synes ut som det skjedde noe. Halla, Preben. Hei, hei. Sup, homie. Så her. Skal få det, det og det. Åh, matemat. Er det loot sharing? Du skal få en sånn her også, hvis du spiser opp den. Eller trenger du mer mat? Ja, jeg trenger det. Du spiser opp den, og så får jeg tilbake i bollen. Prebs, jeg kommer etter deg. Hardt. Oi. Trenger du mat? Nei, jeg tror jeg har det. Jeg har en cookie og en fisk, så er jeg good. Cookie. Var det trykker inn her? Ja, vi har vært en luta da. Skal vi gå videre på eventyr, eller? Ja, videre på eventyr. Inn her, har du luta inn i kryten her? Åh, det er en der! Det er en der! Det er en der! Det er en der! Halla, kompis. Kan du slippe rett på? Ja, selvfølgelig. Halla, kompis. Fit BMW. Fit BMW? Kommer du i Jaffas BMW? Åh? Det var jo alt for lett. Jeg har masse tresvei, nei, steinsvei da, er det noen som trenger det? Nei, alle har det. Ja. Jeg har... Åh, plastikk, hva er det? Plastikk, hva er det? Hva er det? Bak, ah! Plastikk! Du har vekst, ja! Fy! Fy! Din jævel. Nå, skal jeg gå unsubscribe nå, altså. Dislike alle videoene dine. Åh, ja, dislike, hey. Unnskyld. Nei, du har en crafting table der, da. Preben, du kan lage et brød av de der weeds jeg gatt til deg. Jeg vet ikke hvordan de gjør det. Da, ja. Hei! Jeg fikk achievement. Nice! Oh, jeg har funnet buffalos. Jeg er opptatt, Preben. Åh, noe igjen. Opptatt. Jeg sitter og bæsjer. Uff, for meg. Du, skal vi gå mot midten, eller? Jeg tror det er her nede. Ja, vi gjør det. Ja, vi gjør det. Da får vi de aller beste lutene, vet du. Hashtag deg. Kanskje vi får diamant? Oh. Jippoi! Er det noen som ser meg? Skummel! Please don't hurt me. I have feelings also. Er det her midten, da? Skikker ut som midten der. Jo, bak det store treet der, nei, fjellet der, ja, okay. Det er midten. Vi må løpe ganske fort, så vi... Det nærmer seg. Ja, jeg antar at det nærmer seg veldig. Det er en veldig kult map, altså. Ja, nå må du springe fort, Varide. Spring fort, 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 fort! Er det andre folk der? Ja, det er noen litt, det er noen litt til deg. Ja, det er Preben, da. Er det Torstein? Jeg er ikke så lett skremt, altså. Nei, vi er langt foran, er vi. Hva er det, ja? Jeg må ha noe sønt dem, faktisk. Hvor er dere nå? På gården. Vi... ja. Ja, ja, jeg får være alene her da. Slapp av, kose meg litt. Tror vi har gått til smilen. Bak de der trærne, nei, trærne, så er det fjellet. De der ølkenfjellet, så er jeg. Ok, jeg tror det er en på vei mot midten nå, hvis jeg leser kartet rett her. Jeg tar den. Hvor er midten? Han er borte med toget nå, hvis dere vet hvor det er. Ingen anelse. Da har du mistet Prebs, så. Jeg er her borte, der, ser du meg? Ja. Til høyre. Og så går vi jo bort her. Du skal være... Åh, det er der som er midten. Oi. Jeg tror det. Der var Kratzen i gang. Passer du på midten for meg, eller, Alexio? Ja, ok. Åh, det er en fyr der, det er en fyr der. Jeg har litt problem med at jeg ikke ser chunks. Jeg ser han kan her, bare. Det er faen, han prøver å gi meg peace offering. Jeg kan bekrefte at han der Gekko HD er en god teammate. Er han det, eller han har team vare da? Det er en bue her. Ja, jeg fikk det jeg hadde lyst til. Er det noen som har en bra hjelm, eller? Kanskje, nei, jeg har slett det. Er det noen som har en... Jeg har en sånn. Den tar jeg gjerne. Tusen takk skal du ha, Pelle. Gekko HD er på vei mot dere. Jeg tror han prøver på fred. Dennis! Hva? Han skriver PLEASE!
Okay. Please. Stopp. Kom her. Kom her. Da, jeg har blomstene. Dot. Sorry, bro. Åh, den var sleip. Oi, se den, Lissar. Alexia, du er død, og derfor er du død. Nå er det... Ingen er på lag i Survival Games, vi dreper. Hva må jeg si igjen nå, bro? Så mange. Ta han, Torstein, ta han. Never trust what I am. Always trust what I am. Den Lissar, du har matsvar, så vi sliter litt. Er det noen som har en ironing gutt? Det er mulig, det. Jeg har en annen. Det blir jernsverd. Og premien, du kan få den her, vær så god. Åh, jeg er jo svakest ledde. Som vanlig! Hei, hei. Jeg tuller. Jeg legger frem av masse søppel, da. Ah, ja, det kan være lurt. Jeg har så å si ingen... Jeg har veldig litt lut, men det holder det jeg har. Skal vi gå på eventyr, eller? Ut på eventyr. Jeg har heller ikke stått på deg, Preben. Vi går bort til lovene bort, da. Eller toget, kanskje? Jeg vet ikke. Toget? Jeg har ikke vært ved toget, ja. Jeg kan alltid stå på meg. Nei, ass. Det sier du! Må vi gå tilbake til Trouble in My Will episode. Åh, han er skadet. Jeg har... Han er pust. Halla pust. Jeg må forberede litt. Nå ser vi sammen med smalt. Nå slo den igjen vekk, da. Han kommer seg unna, da. Men ja, vi bare fortsetter å jage den. Vi tar den. Vi skal ha sånne hester og pistoler og sånn nå, da. Hva er det han skal den, da? Har du tenkt seg... Ja, du må dø, puss. Du har ikke noe valg, jeg beklager, men... Ah, kom igjen nå! For ku, ass. Det er teit pust. Det er fælt som sprang. Han kommer bare til å leve. Jeg må på do. Er du fremme snart? Det var sykt som sprang også. Jeg kan se meg greier å lure. Jeg mistet det. Han stoppet opp, hvertfall. Å nei. Nei! Å, ikke så dum han kan her. Nå jager han rundt kjelleren hvertfall snart. Oi! Å, sorry pust. Hvil i fred. Ok, jeg tror du jukser jeg bare, Eide. Bare sjekk recordingsa. Alt kommer live på YouTube. Du pust en blomstring. Åh... Nå forsvann. Så ikke noe blomst av Dexia, altså? Nye. Åh, her er to kister. Nei. Jo, da. Kom og spurt i kista, han. Lenger frem med søppel, ja. Søppel. Hei! Hvor mange er det nå? Nå er det... 6 stykker igjen. To stykker som er død. Altså, kan det være Preben og Torstein, kanskje? Ja da. Vi er på team. Hvem ble det av Torstein da? Jeg kommer. Og du, var det en kar bort til det? Vi løper bort da, uansett da. Ja. Kanskje vi er heldige. Nei. Begynner du å se ting igjen nå? Ja. Det var Jesus jeg så igjen. Jesus går på vannet, skal prøve jeg også. Nei. Slo du deg selv der? Oi! Hvem er som fikk meldingen? Her er profesjonalitet, Preben! Fikk en melding fra 1995. Ja, det er ikke en gang. Han getter mobilen, altså. Skal jeg prøve å speide litt etter de, eller? Kanskje? Ja, jeg tror kanskje vi gjør det for oss, Alexi, da. Ja, det er det en. Jeg skal prøve... Ja, jeg tror han er i midten.
Det är väldigt vanskligt för mig att se på grund av chunks. Är det när där rätt borta? Ja, han är i mitten. Han är i mitten. Är du säker på det? Nej. Nej, det fick jag heller. Beskriv det du ser Adexio. Oj. Inte gå mot det vita lyset. Han är på sidan av ett hus där en låv i närheten. Åh, då vet jag inte. Nu är han inne i huset. Vi är på väg. Här är en låv i hvert fall. Var är huset i förhåll till låven? Jag ser den implett. Nu är han inne i låven. Han är inne i låven, ja. Jag ser den inte. Och det är låvet bra. Åh, tror du har gömt sig I loven då? Nameplaten försvann. Ah, han har fått upp I andra etagen tror. Ja, han sitter. Han ligger och lurar, han vet du är där Torsten. Prems och Dennis kommer snickans bak. Vi tar väl en Han är rätt och förbi dock, rätt och förbi dock. Där kommer Preben ja. Go. Norge! Åh, det är vårt svar. Oj. Kom här nu. Oj, det var ju kämpat. Det var ett bra svärd, men ingen armor. Han med armor, nej. Jag lägger fram all söppel igen. Söppel. Är det en till som må dö nå? Jag tror det är en till som dör, ja. Vad är det jag ser här nu egentligen? Är det döda folk eller? Nej. Var är det nu? Inne på tabeln liksom. Bremen! Dennis! Bremen! Vakar! Det här är en förnyrunde, Torstein. Jag står liksom här står det väldigt för dere akkurat nu. Nej, jag ska inte drepa deg för det. Ikke drepa meg ennå. Oh, epic demon. Du tar nå? Ja, de inne på serveren og ser. Oi, hvem som kastet søppel her? Ja, der en oppå, hvordan skal jeg forklare det da? På siden av dampskipet. Oppå fjellet på siden av dampskipet. Men det rett der borte da. Må jeg finne veien ut til å se der. Stå opp på fjellet der og lure. Opp på fjellet, ok. Er det fjellet der, tenker jeg? Der ser det han. Opp til venstre for båten. Og der, ja. Der oppe igjen. Ja. Jeg ser ikke igjen, jeg føler. Og så det en I båten. Ok. Ja, men da det nok. Da har vi to til å drepe, da. Fjellet eller båten først? Jeg med deg på fjellet. Jeg på vei mot fjellet, så. Jeg ikke for vann, sier vi. Ja, men da tar jeg båtfyllen, da. Hvis vi kommer oss opp her, da. Ja, da. På baksiden her kommer vi oss opp, I hvert fall. Det ser ut som han forsvant den veien nå, for å ta imot oss. Ja, han rømmer ganske bra, han der. Ja, andre veien. Bare stå og ta imot du, Dennis, og så... Ja, han svømmer nå. Come at me, bro! Han har svømt opp I andre veien. Åh! Hvor blei det dere? Vi her oppe. Jeg står inne på båten og snipper oss. Åja, jeg bestemte meg for å ikke gå dit, ja. Dere går frem på båten, eller? Thomas, han var oppe på fjellet, og nå stakk han til båten, liksom. Tror du det det som skjedde? Ja. Ta han som oppe I fjellet her, stakk over på andre siden også. Han oppe I fjellsiden her, på motsatt side. Ok. Fortsett å skyte på han, han en av dere som skyter, så kan jeg få svømt over. Fortsett å skyte, skyt. Så lenge han... Ja, jeg kom over. Jeg tror han vet at du her. Nei, men... Ja, det tror jeg også. Ah! Det tror jeg også, men bare jeg kommer opp på båten. Nå vet du, nå det jo over. Nå har du han. I'm James Bond, bitch. Hallo? Yes! Debug! Nice! Nå det deathmatch. Alle mot alle!
Men vi dreper han er Philip på i først, og så tar vi alle mot alle. Ikke sant? Ja, sant. To stykker med diamond sword, jeg føler meg veldig trygg her. Det, jeg husker en forrige runde, jeg, men det gikk rett på meg når det sniker. Jeg storstod på Bjørn, jeg. Helt ærlig. Jops. Vi ser... Skal jeg ta med meg dette inni... ...krigen. 20 sekunder. Gjør oss klar, ja, kanskje. Tenkte det var så dumt. Du. Jeg klar! Dette gjør vi for Mette Marit og Ari Ben. Heter han Alexander? Kom her, Philip boy! Han tålte jo litt da. Oi! Au! Kom igjen nå, Torsten. Ta de! Sorry! Jeg tror jeg traff Prebs. Surprise! Nei, jeg tok den ikke. Jeg tar en omskap igjen. Åh! Da! Får du ikke treffe på det, jævlig? Tre stykker mot en arm og skjuter. Nei, vet du. Yay! Karim. Lykke til, Torstein. Ja. Vi dukker til å fighte ut og drepe meg etterpå. Nei. Kom her. Au! Dette er forrige runde. Og nå kommer Fremen. Ok, Fremen. Jeg er glad i deg, men fuck deg. Åh. De er slangegreiene, det liker jeg ikke, altså. Ok, nå er det nok. Nå er det nok tull og tøys. Kom her! Nå er det nok. Nei! Ja! Asj! Yay! Good game, folkens! Utan man Exio da, han var helt utrolig. Takk skal du ha! Skal vi si ha det bra til folkens? Yes, ikke glemme folkens at dere kan se dette på to kanaler, faktisk. Både Adexio og Dennis... Nei, Prebs og Dennis. Er ikke det kanalen dette? Yay! Yes. Vi putter Adexio i komment... Nei, description. Og så gjør vi sikkert Adexio det samme på hans videoer, så dere kan se kanskje. Både mitt og Adexio sitt... Kanskje. Jeg skal gjøre det. Takk for at du så på uansett. Ha det bra. Ha det.